Hallo alle. Da er vi klar for ny uke, nye forelesninger. Og i dag har vi en ny gjest på kurset vårt. Det Kjetil Hove Pettersen. Han daglig leder i et firma som heter Kryptovolt. Og de driver med Bitcoin-graving, det skal Kjetil snakke nærmere om. Det passer jo bra, for nå har vi jo gått gjennom nesten ferdig med Bitcoin-dokumentet, altså Bitcoin White Paper. Og vi har brukt en god del tid på proof of work, prøve å forstå det som kan sies å være. Vi må vel si det bitcoins og Satoshi Nakamotos store oppfinning. Proof of work, måten det implementert på i bitcoin, altså da egentlig utgjør Nakamoto-konsensus, den store innovasjonen i bitcoin. Velkommen til deg, Kjetil. Takk for det. Du får presentere deg nærmere for studentene, og så ja, både deg og firma du leder. Ja, mitt navn Kjetil Hove Pettersen. Jeg da daglig leder og grunnlegger av Kryptovolt AS, som et relativt ungt selskap. Vi startet i 2018, og vi fokusert på å bygge og drifte datacenter med blokkjedeteknologi som den underliggende aktiviteten. Og det betyr bitcoin mining i svært mange tilfeller. Så vi har da et datacenter i Hønefoss og et på Dale mellom Bergen og Voss. Og vi har i området rundt 30 megawatt i aktivitet på disse to sentrene. Ja. Hovedsakelig bitcoin mining, for å bruke det uttrykket. Hvilken rolle har Kryptovolt? Er de vertskap for andre interessenter, eller driver de gravearbeidet selv? Så, det norske selskapet Kryptovolt er hovedsakelig et hotell for utenlandske kunder. Da. Vi har noen få norske og noen utenlandske kunder. Men det er med vår egen kunde til dels også, så at vår inntekt er veldig betinget av den totale lønnsomheten for bitcoin mining. Så de både legger ut fasiliteter, inklusiv strøm, tilbyr strøm og lokale og driftstjeneste. Pluss at de også deltek i et arbeidsgeolog. Ja, nettopp. Det vil si, når vi eier en del av disse maskinene selv, og i de tilfellene så er vår salgsprodukt og prosessorkraften fra de maskinene som vi drifter. Ja. I andre tilfeller så er det andre som har satt ut sine egne maskiner hos oss. Korrekt. Du snakker om en kapasitet på 30 megawatt. Kan du si litt, hva vil det si? Kan du relatere det til noe annet? Ja, 30 megawatt. Hvis man ganger det opp med antall timer i året, så får man ca. 260 gigawatt-timer, som 0,26 terawatt-timer. Norge som land bruker kanskje 146 terawattimer gjennom et år. Ja. Så da har du på en måte forholdet da, mellom vårt volum og det samlede volumet i Norge. Ja. Og akkurat nå så er samlet reknekraft eller hash rate, om du vil, i Bitcoin-nettverket i overkant kanskje 140 exahash, ja, i dag. Og hvor stor del av den rekkenkraften har de? Per i dag så har vi i underkant av en
ikke vært, nei, vi har, jo faktisk, vi har 0,3 exahash hos oss I dag. Vi har I midlertid investert I nye maskiner, som har begynt å komme litt I forrige måned og frem mot et år fra nå. Når vi ferdige med vår oppskalering, så vil vi ha cirka 1% av den totale hashraten globalt. Ja, ja, det ganske mye da. Altså, hvis du tenker på, det jo ganske omfattende den samlet kraften I nettverket, og 1% da jo relativt mye. Det høres kanskje ikke så mye ut, men... Og det uten å øke strømforbruket I særlig grad, fordi maskinene som kommer inn mer energieffektive. Ja. Kraftigere per kilowatt som blir brukt. Ja. Ja, vi så jo på en graf der vi så utviklingen fra 2009 og frem til I dag, og det har jo vært en enorm utvikling, I, ikke minst I energieffektivitet. Da. Så det ja, viktig for både for miljø og for ja, mange ting. Da. Så det kommer jo også, vil du ta spørsmål underveis, eller det opp til deg da? Men vi kan gjerne ta spørsmål underveis. Jeg føler kanskje dialogen blir litt mer levelig og nyttigere på den måten. Ja, så spørsmålet her, første spørsmålet hvem kjøper de minere og altså gravmaskiner? Jeg liker å kalle det. Eller, det Digitale gravmaskiner. Hvem kjøper det av? Altså hvem som altså, produserer de? Eller? Ja, det er vel produsent da. Ja, det finnes to store... produsenter av miningutstyr I verden I dag, og de heter Bitmain, og det hovedsakelig de vi har kjøpt av. Og du har MicroBT, som den andre store, den nummer to. Og du har noen kinesiske fabrikanter utenom, litt sånn grey label, bare ukjent, no name. Men de kinesiske alle sammen. Ja. Hva erfaringen din med soliditeten og altså, de maskinen som Bitmain produserer? Har du god erfaring, eller hva feilraten, for å spørre på den måten? Ja, både og. De har hatt noen batcher som har veldig lav kvalitet, veldig høy failure rate, kanskje opp mot 20% på det aller verste. De nye maskinene som vi blant annet har investert I nå, har I underkant av 1% feilrate. Ja. Og garanti på ett år, sånn at man kan forstarte de maskinene som ikke holder mål. Men det nok mye høyere feilrate enn det man vant med innenfor den tradisjonelle IT-sektoren med fabrikanter som... Eller, som Dell og HP eller IBM. Fokuset massive volym, hurtigst mulig, snarere enn å redusere feilmarginen da, mest mulig. Ja, ja, det går fort I svingene. Jeg har jo også drivet bitcoin-graving I voldsomt liten skala, mikroskala, og hadde en maskin fra Bitmain. Den halvparten av den maskinen den slutter å virke etter noen få måneder. Så mine egne erfaringer de stemmer godt med din slik 20% feilrate. Så ja. Det var nok en feilproduksjon som de hadde i en periode. Etter vår forståelse så var det litt feil valg av lim rett og slett, termisk kjølepasta og lim mellom chipper og kjøleribber som falt av rett og slett og lavere toleransegrad mot støv og kondens I maskinene rett og slett det som kanskje noe unikt med disse maskinene når man har det I skala at man kjøler ikke ned den luftstrømmen som går rundt I datasenteret. I et tradisjonelt datasenter så har du en luftstrøm som sirkulerer I en loop og aktiv kjøling på den luften. Mens på mining så har du typisk en innlufting av frisk luft fra utsiden og bare sender den gjennom bygget og ja, har ingen aktiv kjøling. På den måten får man ned kjølekostnadene.
Akkurat. Men det, man har også mer forurensning på maskinene. Ja. Så spørsmålet her, hvor mange tilsette har CryptoVault, og hvor mange har de jobbet på gulvet? Ja, vi 27 stykker i CryptoVault i dag. Litt i overkant av halvparten jobber på gulvet. Ja. Mm. Og så er det spørsmålet om kjøp av strøm. Om vi forhandler pris direkte med strømleverandør. Ja, altså vi jo prisgitt den spotprisen som til enhver tid i markedet, vi også. Vi flyter på spot, som historisk høy nå i Norge. Og vi har jo forhandlingsrom innenfor de marginene som strømselskapene tar, men det relativt små summer i forhold til den totale kostnaden på strøm. Ja, de nyter ikke godt av såkalt overskott eller for så vidt stranda energi. Det ikke mye av det i Norge, i hvert fall ikke nå da. Jo, det faktisk en hel del av det, men ja da, masse, og spesielt i nå. Men Norge likevel indelt i 5 forskjellige prisområder. Og selv om strømmen innklemt, så har det fremdeles den faste prisen, eller den prisen som det prisområdet gir da. Så selv om prisen er, selv om strømmen er innklemt, så får man ikke billigere av den grunnen. Nei, akkurat. Men det ganske stor variasjon i mellom regionene, og Nord-Norge har jo ligget betydelig under andre regioner i Norge. Ja, det riktig. Så prisområdet NO3 og NO4, som er lengst i nord, de er tradisjonelt prist lavere enn i sør. Og det har sin sammenheng med at utenlandskablene som går til UK og Danmark-Tyskland, de presser prisene på Sør-Norge opp. Ja. Og så har man en begrenset overføringskapasitet fra nord til sør. Mm. Og så er det et voldsomt aktuelt spørsmål her. Hva kan jeg gjøre for å redusere strømforbruket? Det er jo et ganske brennbart tema. Har vært det i lenge tid. Ja, absolutt. Vel, bare for å presisere, strømforbruket, det å bruke mer strøm er ikke noe mål i seg selv. Det er bare det at strøm er ofte en målestokk på hvor stor skalaen er i operasjonen. Og strømmen er jo direkte involvert i en produksjon. Ergo, dess mer strøm man bruker innenfor mining, dess mer penger tjener man. Og dette er strøm som i ellers ville vært solgt til utlandet. Gjerne til samme bruk i utlandet da, som det er mer brukende her, men uten noen verdiskapning for Norge. Mm. Og ikke noe, uten noen elavgift, uten noen lettleie eller noen ting som det. Men faktisk med tap da, for det er fryktelig både kostbart og komplisert å sende store volym av strøm over lange avstander. Mm. Du kommer litt mer inn på det der litt senere, tror jeg. Spørsmål om de tilbyr hosting, altså vertskapsroll for privatpersoner med få minere? Egentlig så har vi ikke det, fordi vi fokuserer på litt større og institusjonelle kunder. Og det er flere andre som tilbyr den type tjenester til privatpersoner. Og kanskje er det mer hensiktsmessig for en privatperson å investere rett i det underliggende aktiva-klassen som er Bitcoin eller andre DeFi-prosjekter. Det blir jo en vurdering som en må gjøre. Og så er det som du sier, så har det jo dukket opp selskap som da tilbyr at du kan kjøpe en maskin, og du kan velge lokasjon nesten over hele verden, og slippe å ta ansvar for drift og slike ting. Men du får jo din egen maskin da. Ja. Så det er en mulighet. For deg som det er en mulighet. Selv om det er ikke noe vi har fokusert på det, altså vi har ikke fokusert på retail-markedet. Nei, og vi er ikke skalert nok administrativt til å orientere den type kundemasse da. Nei, du vil jo få en del andre utfordringer på kjøp, da vil jeg tro. Ja. Hvordan påvirkes de av strømpriser?
Vel, strømprisene er jo historisk høye nå, som sagt, og det er vår største innsatsfaktor. Så det slår jo direkte inn på vår bunnlinje. Strømprisene spiser jo av vårt overskudd. Men som følge av høye bitcoinpriser og lav som sagt, difficulty globalt etter hendelsen i Kina, så har også den totale lønnsomheten holdt seg i positiv, til tross for disse strømprisene. Ja, du må si litt mer om den utviklingen som har vært i år, for den jo ganske spesiell da, det som har skjedd i Kina. Vi har så vidt vært inne på det, men du kjenner jo dette utifra egen operasjon, så hva kan du si om hvordan dette har slegget ut? Hva skjedde egentlig, og hvordan har dette slegget ut? Altså, vår erfaring fra, eller vår forståelse for hva som skjedde i Kina er basert på våre kinesiske kilder og kontaktnettet for øvrig, og for ikke snakke om offentlig tilgjengelig data som, som denne hashraten er en del av. Altså, man ser ganske tydelig at i tidsrommet juni, juli, så hadde man en veldig rask nedadgående spiral på den globale hashraten. Det gikk fra 180 exahash ned mot under 100. Det har gått opp igjen 140 nå, fordi de kinesiske aktørene har flyttet en del av sine parker da, til andre land. Hovedsakelig i Kazakhstan, Usbekistan, en del til USA og Kanada. Merker du og de større interesse etter det som skjedde i Kina? Ja, altså, du kan si de fleste som hadde utstyr i Kina var jo på utkikk etter nye steder å sette sitt utstyr. Og det har vi også sett tendensen til. Altså, det var i en periode hvor jeg ble ringt ned kanskje en gang til to om dagen fra en potensiell interessert kunde. Så jeg holder på å si Norge et relativt begrenset altså det er et område med relativt begrenset kapasitet til å ta imot alt dette her, så vi har i grunn sagt nei til samtlige av de interessentene. Betyr det at du ikke har planer om å utvide, eller? Våre planer går mer på at vi kjøper våre egne maskiner, og så kan vi selge kraften fra de maskinene, snarere enn å bare tilrettelegge for andre som vil flytte på sine egne maskiner. Fordi det er det som gjør best lønnsomhet for oss. Altså, noen skriver her at strømsubsidiering av bitcoin vil ta slutt. Ja, det gjenstår å se da, men det har jo vært landsvist ifra de rødgrønne, blant annet nå i valgkampen, at dette er noe de vil ta opp igjen. Vi vet jo at dette var en sak på slutten av 2018. Og så da hengde det over næringen helt frem til 2020 var det vel det var. Ja, du kan si den sittende regjeringen la den ballen fra seg i midten av 2020, som offisielt. Nå er jo elavgiften en mekanisme som skulle insentivere for strømsparing blant ordinære forbrukere. At man slår av seg lyset om nettene, at man ikke fyrer for kråkene, at man rett og slett bruker strøm på noe som ikke gir noen verdi, til, altså at man sløser strøm rett og slett. Men det var ikke en mekanisme som skulle redusere industriell bruk av strøm, som selvfølgelig bitcoin mining er. Og om redusert avgift på en vare eller tjeneste kan defineres som subsidiering, trenger vi kanskje ikke gå veldig inn på. Spør du meg, så er ikke subsidiering en redusert skatt, men mer, det er mer enn i henhold til intensjonen bak avgiften. Og bitcoin mining er
industriell aktivitet på lik linje med vilket som helst annet datacenter. Det gir arbeidsplasser, og det gir ringvirkninger. Man betaler skatt og avgifter av vår virksomhet. Og alternativet til at vi bruker strømmen her i Norge, er at vi selger den til utlandet. Fremdeles uten noe elavgift. Mm-hmm. Dette vil nok bli diskutert mer fremover, sannsynligvis, i hvert fall hvis, hvis noe den nye regjeringen gjør alvor og iverksetter det de har sagt. Da. Jeg tror en del av det som har blitt sagt nå når valgkampen var valgflesk, det er kanskje litt begrenset hvor mye de forskjellige politikerne har satt seg inn i problemstillingen. For det er en grunn til at den nåværende regjeringen kastet fra seg den ballen, selv om det egentlig ble vedtatt. Og det har med avtalen med EØS å gjøre, fordi man i henhold til ESA-regelverket ikke kan forskjellsbehandle ulike aktører innen samme bransje, når man først har gått inn på det som de definerer som statsstøtte. Og redusert elavgift i juridisk sammenheng defineres som statsstøtte, og da kan man ikke forskjellsbehandle. Det er en av de store barrierene. Nei, jeg vil jo tro at det der, et nytt forslag vil støyte på de samme problemene som sannsynligvis det tidligere forslaget gjorde, uten at vi får vel ikke vite hva som gjorde det at de la det vekk, men jeg tipper at de hadde noen sonderinger med ESA og fant ut at dette ville neppe ESA godkjenne. Det var så vanskelig å se for seg at de ville gjøre det, for det er jo som du sier, det er jo, EU er jo ikke glad i diskriminering, altså de har jo lovfestet. Ikke diskriminering. Ja, forskjellsbehandler eller diskriminerer, det er vel to av samme betydning, men det er jo flere problemstillinger i dette, og det er jo for eksempel, hvis man fra politisk hold skal definere hva som er samfunnsnyttig eller ikke samfunnsnyttig, utifra et subjektivt perspektiv, og dermed definere ulike forskjellsbehandling av avgiftsstøttelser basert på det, så kan man stille spørsmåltegn med det meste man driver med i Norge, og det meste som foregår i ordinære datacenter også. Eksempelvis disse kattevideoene på Facebook og YouTube, er de samfunnsnyttige? Eller man kan gå enda lenger og se på hva som foregår der. Og blokkjedeteknologi, som tross alt var et satsingsområde i henhold til den nåværende regjeringens datacenterstrategi, der inngår mining av kryptovaluta, det er det som er blokkjedeteknologi det. Altså man har en distribuert blokkjede, og kryptovaluta er det som er oljen som får det til å gå rundt. Men akkurat det aspektet har ikke sett ut til å bli oppfattet fra politisk hold. Nei, jeg tror nok også at det blir en vanskelig øvelse å skulle fastslå hva som er samfunnsnyttig og hva som ikke er samfunnsnyttig hvis du går inn og ser på enkelt tjeneste. Så det er da faktisk må gjøre. Så det der er nok problematisk. Og så kan jeg jo heller drøfte det mer overordnet prinsippet. Bør det være redusert elavgift? Sant? Det er et annet for datacenter, for eksempel. Det er jo et annet spørsmål. Men det var jo et ønske fra den nåværende regjeringen om å satse på datacenternæringen, så næring i Norge. Og det var helt bevisst å ta inn datacenter av en viss størrelse, og den grensen har også vært sett ned etter den opprinnelige planen. Da. Absolutt, og det som er utfordringen med tradisjonelle datacenter, det å bygge ut den næringen i Norge, er at man må få inn sluttkunder. Man må rett og slett ha interesse for å sette sine datacentertjenester til Norge. Det er en prosess som har begynt, men som er veldig i startfasen. Og når man har de kundene, så må man ha en tilbud til de innenfor maksen i måneder, ellers mister interessen. Og mining kan også være en slags springbrett for å gå på andre typer datacenter, for da har man allerede bygd den underliggende infrastrukturen
som strømdistribusjon selve sentrene, så lenge man har bygd mining-sentrene da, i en, med en strategi om å kunne oppskalere eller oppgradere det man kaller tier-nivå i disse datasentrene. Altså man rangerer datasentret fra tier 0 til tier 5, og Bitcoin mining krever type tier 0. Man kan skalere opp helt til de aller, aller sikreste datasentrene på tier 5. Og det kan man gjøre på en veldig kort tidshorisont, hvis man har allerede grunnmuren på plass i form av den infrastrukturen som, som skal til, og strøm installert, og så videre. Bitcoin mining kan oppskaleres uten, altså på veldig kort tidshorisont, fordi man er mer eller mindre sin egen kunde. Og man man kan gjøre det i nesten hva volum som helst, bare så lenge man har underliggende kapasitet i området. Mm. Så et spørsmål om de selger alle bitcoin de grev ut eller miner, eller om det er hodling og kryptovolt. Vel, det er et litt komplisert spørsmål, fordi det norske selskapet vårt har ingen befatning med kryptovaluta direkte. Så vi selger vår prosessorkraft og får oppgjør i dollar og euro. Men det kan være et litt forsinket oppgjør, og at man beholder de digitale valutaene bitcoin i kanskje litt lenger enn at det sånn man selger det umiddelbart. Så vi ser på bitcoin som digitalt gull, som en sikrere aktiva klasse enn det fiat, eller det som norske kroner eller euro ville vært, bare hatt det på kontoen. Det er en forengel, så det er spørsmålet forholdet til skatteetaten, beskattning, MVA. Det blir vel kanskje så ordinær salg- og datasentertjeneste. Ja, altså, nå er skattesystemet i Norge bygd opp på en viss måte, som nødvendiggjør en modell som som medfører utenlandske kunder. Det er ingen andre måter å gjøre det på. Mm. Det er en referanse til debatten på Dagsnytt Asian litt tidligere i år med Espen Barth Eide. Spørsmålet, hva tenker du om kunnskapsnivået til politikere generelt og politikere på Stortinget? Ja, akkurat den debatten, skal man si debatt i hermetegn da, fordi det jeg tenker først og fremst, for å svare på spørsmålet, han avslørte seg veldig sin egen mangel på kunnskap om emnet i de første par setningene han sa. Og jeg følte ikke jeg fikk komme veldig til ordet da, under den debatten. Så da fikk han mer eller mindre fritt spillerom. Men jeg tenker dette med strømforbruket i bitcoin og mining, Det handler veldig mye om å forstå hva som er grunnen til at det er sånn. For det er klart at det er ikke å gjennomføre transaksjoner. Det kunne man gjort noen få kilowatt. Noen få kilowatt hvis det var en intern database. Men så er bitcoin en desentralisert og fullstendig konsensusbasert aktivaklasse. Det er ingen sentral bank, det er ingen sentral noe som helst som har kontrollen. Og i et sånt system så kommer proof of work inn som den underliggende sikkerheten som garanterer at ingen kan manipulere systemet. Ingen kan presentere falske blokkjeder. Ingen kan gjennomføre transaksjoner som ikke er gyldige. Det er en type sikkerhet man må ha hvis verdien, market capen på bitcoin, skal kunne bli så høy som den har blitt i dag. At den skal ha en troverdig
hållbarhet. Det at til og med de institutionelle, professionelle investorene velger å gå inn i det. Ja, og det er nettopp her. Det er masse misforståelse rundt dette her, og den debatten, jeg tar deg her med teglene, så du var med på, var vel egentlig ikke noen debatt. For deg som er interessert, så det var ganske frustrerende å høre på Espen Barth Eide, jeg må si da, fordi, nettopp fordi han fikk jo holde på å forklare fenomenet på sin måte, og tydelig at han ikke forstår eller forstår teknologien, han forstår egentlig ikke poenget med den graveprosessen, miningprosessen, proof of work, hele det grunnleggende elementet i bitcoin. Jeg skrev ut ord for ord uttalelsene på fra den debatten for å vise hvor feilaktig mye av det han sa var. Så de som er interessert i det kan gå inn på bloggen min og lese. Men nei, dessverre så er vel, jeg tror vi må vel være enige om at kunnskapsnivået er lågt. Jeg er litt usikker på, jeg oppfatter ikke at det er så mange som har så lyst å forstå mer heller, for det er lett å kaste seg på denne her, ja, på denne her litt populistiske synspunkt om at bruk av strøm til denne type spekulasjon er jo helt forkastelig. Det er mange politikere som kaster seg på den der, dessverre. Absolutt. Og ja, man kan jo snakke om dette emnet i timesvis. Kanskje er det ikke tid for det nå, men vi skrev også en redegjørelse for vårt syn om hvorfor er mining nødvendig. Det står på vår hjemmeside også, kryptovolt.no, under news. Globalt er det jo dette her med ESG, altså Environment Social Governance, som har fått masse oppmerksomhet, og du ser jo også på institusjonelle investorer, særlig i USA, da, at det er stort press for å på en måte oppfylle kravet for at de skal kunne gå inn i noe såpass nytt, så for eksempel bitcoin da. Så det er ESG-spørsmålet. Kan du si litt om hvordan merker de det presset? Det er jo kjempeviktig i alle bransjer, og også i vår bransje. Og en del av det vi bruker, en del av vår oppside, er at vi kan gjenbruke den varmen som vi produserer til andre industrielle formål, som eksempelvis tretørke i Hønefoss. Vi har mange prosjekter under utvikling som vi jobber med, og som vi håper på å komme så langt at våre prosjekter blir karbonnegative. Og det prises jo inn i kapitalmarkedet og ellers. Det vil bli en politisk nødvendighet, tror jeg også, at man får lov til å drive videre. At man faktisk har planer for hvordan man gjenbruker all den energien som man konsumerer. At man kan faktisk bruke den to ganger. Nå er det jo også sånn at elektrisk energi som går gjennom et datacenter blir i 99,8%, tror jeg det, blir omdannet til termisk energi, altså til varme. Og den varmen kan brukes til noe. Så det er det vi jobber med nå. Nå har du jo en stor fordel i utgangspunktet, da, i og med at så å si all elektrisk kraft i Norge er fornybar. Altså, det er jo også en diskusjon, da, for hvis ikke du har såkalt opprinnelsesgarantimerking av strømmen din, så blir du faktisk nødt til å bruke en varedeklarasjon som da er basert på en europeisk gjennomsnitt. Det er en litt annen diskusjon da, men for alle praktiske formål så er jo strømmen i Norge fornybar. Og det er jo det er stor oppmerksomhet også om å få en høyere andel av energibruken i bitcoin over på fornybar. Og nedstengningen i Kina har vel hjulpet på det, har ikke det da?
Veldig, veldig. Og veldig mye av energien som ble brukt i Kina var basert på kullkraft. Og det har også vært et argument som jeg har brukt før, at jo flere av disse maskinene som driftes fra Norge eller andre steder med fornybar energi, jo færre vil driftes på kull i Kina. Og det gjelder fortsatt, selv om selvfølgelig en del... det er en del maskiner nå som aldri vil se dagens lys igjen, for det er ikke nok kapasitet til å ta igjen den mengden som var etter Kina. Så nå i dag tror jeg de aller fleste maskinene vil enten vil være de nye generasjonene, eller bli byttet ut med de nye generasjonene innenfor resten av året. Og de aller, aller fleste maskinene vil kjøre på fornybar energi. Nå har vel den mest pålitelige kjelden i øyeblikket er jo kanskje Cambridge University sin monitorering og kraftforbruk i selv Bitcoin i verden då. Det har ju varit en del det har varit vanskligt att få goda tal för hur är den faktiska situationen till en kvar tid. Väl, jag har egentligen vissa reservationer mot Cambridge universitet i Cambridge sina tal då. De har lagt en del förutsättningar till grund som jag inte ser på som realistiska. Jag tror man kan se energiforbruket utifra en mye enklere modell. Man kan se på den totale hashraten som finnes i dag, som 140 exahash per nå. Og man kan gjøre et anslag på hvor mange watt kreves det for å holde 1 terahash ved like. Det tallet vil variere mellom 90 på de aller dårligste maskinene og ca. 30 på de aller nyeste. Så dersom man legger et gjennomsnitt som vil være lavere nå etter nedstengningen av Kina enn det var før, så tror jeg man kommer på 40-45 watt per terahash. Med litt PUE, ikke 1,2 som universitetet i Cambridge bruker, men en PUE på 1,03 faktisk. Som betyr at man må legge på 3% av IT-load for å få det reelle strømforbruket. Og da kommer man en hel del lavere enn deres anslag. Ja. Det er faktisk, man kan ta det raskt nå. Man har 140 exahash, som 140 000 petahash, som 140 millioner terahash. Gang med 45 watt. Som 6 gigawatt. Ganger man det med antall timer i året, så har man 55 terawatt-timer. Ja. Og jeg tror universitetet i Cambridge bruker... Hva deres anslag er per nå har jeg ikke sett på noen uker, men de har et betydelig høyere tall enn det. Ja. Nå opererer jeg vel med et minimum og et maksimum anslag, og så vet ikke om de tar et gjennomsnitt eller hva de gjør. De lander jo ganske mye høyere da, enn de er vel nesten på dobbelt så mye, tror jeg. Ja, jeg vil tro det er noe sant. Så kanskje mitt anslag er noe konservativt, man kan kanskje gå litt opp, men så langt opp som universitetet i Cambridge har gått, der skal man ikke. Det er jeg veldig enig i. Nei, men det er jo både interessant og viktig presisering. Du nevnte PUE, det er ikke alle som vet... Ja, det er Power Use Effectiveness. Har man en PUE på 1, så bruker man 100% av strømmen til IT-load, altså kun det nyttige formålet. Alt over en PUE på 1 er unyttig, og kjøling er betraktet som unyttig. Så har man PUE på 1,2, så bruker man 20% av kraften på unyttige formål. Det er bare enkelt oppsummert. Og universitetet i Cambridge bruker PUE på 1,2 på Bitcoin mining.
noe som er urealistisk, tatt i betraktning av at de aller, aller fleste som miner bitcoin, de henter bare kald luft fra en side av bygget, sender den ut den andre, og sender en kontinuerlig luftstrøm altså gjennom senteret sitt. Da. Ja. Og det gir en pue på nesten, en nesten ubetydelig pue. Et spørsmål her om, som egentlig handler om rene bitcoin, altså bitcoin som er nylig utgravd, det har jo ingen historikk. Det er jo bitcoin ute og løse luft i. Og at det skal være mer verdifull enn bitcoin som har vært i sirkulasjon, og som kanskje har vært innom la oss kalle det mer lyssky aktiviteter. Da. Dette kommer jo mye inn på senere i kurset, hvor det handler jo om viktige egenskaper ved penger, altså fungibilitet. Det er da at en bitcoin skal være like en annen bitcoin, skal ikke være noe forskjell på det. Så er voldsomt viktig i, for et monetært system da, for et pengesystem. Har du noen betraktninger om det? Ja, altså, jeg mener litt av styrken til bitcoin er at det er veldig transparent. Altså, det er en såkalt open ledger. Alle kan gå inn og se på historikken til en bitcoin fra det øyeblikket det ble minet til i dag, som vil redusere muligheten til å bruke det for kriminelle formål, hvitvasking eller finansiering av ulovlige aktiviteter. Det vil være nyttig i forhold til adopsjon, og at det blir at man har en større aksept for det innenfor tradisjonell finans, at det vil være enklere for banker å håndtere. Alt det der vil være viktig, og jeg ser på det som en styrke for bitcoin. Det har aldri vært hensikten innenfor bitcoin at man skulle være helt anonymisert. Fordi det er man ikke. Og direkte som du sier, at ny, fersk bitcoin, altså rett fra blokkjeden, kan i mange tilfeller selges med en premium, fordi de er historieløse. Samtidig så mener jeg også at bitcoin, som, selv om de har vært brukt på Silk Road sånn i 2013-2014, gjerne til narkotikakjøp og alt dette her, altså man sirkulerer de videre, så bør det ikke være veldig stor forskjell på de, så lenge den nåværende bruken er legitim. Nei, det blir jo egentlig akkurat det samme som en tradisjonell sedler. Det blir vel sagt at det ikke finnes den eneste 100 dollar sedler som ikke har kokainspor på seg, så det er jo litt det samme der, og, sant? Og det er jo ikke snakk om å forskjellsbehandle 100 dollar sedler, så det vil jo ikke være bra utifra et monetært synspunkt å begynne å prise bitcoin ulikt. Det tenker jeg ikke noen god sak. Og så er det et spørsmål om fordeling av bitcoin i en mining pool, og det er jo et reknekraften du bidrar med. Slik sett enkel fordeling, ikke det da? Ja, altså den prosentvise kraften man bidrar med i en pool vil være det du får ut av poolet minus pool fees. Så ja. Det er ganske enkelt. Ja. Ja, et spørsmål her om å sette maskinen i en fjellhall, og at den naturlige kulden kan hjelpe til med å redusere strømforbruket. Da kan det vel kanskje, men nei, egentlig ikke. Fordi ikke. Nei, det er for store mengder varme. Jeg tror dette ble testet i enkelte fjellhaller i Norge. Det man støter veldig fort borti er at varmemengden bygger seg opp over tid, og du får sauna i hele fjellet til slutt. Dessuten så er det ikke det er ikke en utfordring å kjøle ned anlegget. Det er bare å snakke om å bygge opp anlegget på riktig med riktig infrastruktur, at man har tatt i hensyn tatt den varmeoppbyggingen som vil finne sted, at man blir kvitt den. Og det gjør man enklere på overflaten enn inni et fjell. Skjønner. For man skal ikke kjøle ned strømmen, eller det varmen meningen, men man skal bare bli kvitt den. Eller gjenbruke den til noe, altså enda bedre, bruke den til noe.
Ja, sikkert du, tørking og trevirke og slike ting jo flott, flott gjenbruk da, så det så, til mer en kan få gjenvunnet til klart, til bedre vil det være det klart. Absolutt. Ja. Da nærmer vi oss ja, vi jo har brukt tre kvarter her, så jeg vil jo si tusen takk til deg, Kjetil, for at du stilte opp her og ga oss ekstra innsikt inn I denne næringen, så må jeg si etter hvert har vært det ganske viktig, globalt sett, og her I Norge. Så får vi se opp hvordan utviklingen blir fremover. Ja, jo takk for at jeg fikk komme. Takk skal du ha. En fortsatt god dag. Like med det. Ha det bra. Ha det bra, ja.